Og nå ser vi som sagt ned til Oppheimet. Og det, vi er litt om det rassetra, så det er 400 og... Nei, 540. 540 står det på rassetra, og det er omtrent dubbelt så høyt som Oppheimet. Men jeg vil tro at forskjellen er at... Der er ikke så høyde, så mye, der er mer høyde før det kommer opp time, eller fra opp time opp til setene. Ja. Jeg vil tro der er, så det er kanskje, det står det på kartet, men kanskje nærmere 300 opp time, og 540 på setene. Ja, når du ser det at vi, før da jagde vi i området rundt, det begynte her lenge før, baka i skogen der, og jagde, men det er det her slutt på. Hva vi gjort? Ja, vi har gjort. Det vi jagde, da vi den første vi skal ut, er kalje på 92,5. Men hvorfor er det slutt på det da? Nei, vi feller likevel, da jeg kommer frem på myra her, det ligger på post oppe. Ja, det som ikke er gjort nå, at... Det som ikke er gjort da, da hadde vi ett løybe, og det felte vi. Og da var det bare 10 kroner løybe. 10 kroner, jeg så ikke i bokene. Da var det bare 10 kroner. Og her ser vi, Hagedalen der borte, og Skåla. Da ligger det litt snøvendet oppover Hagedalen, ja. Lohøgesetra. Da ligger setra borti, ja, vi ser noen hus borti der, du kan se så vidt. Det er Lohøgesetra. Ja, oppe på kanten der, ja. Ja, borti mot kanten da litt. Det er Lohøgesetra. Da står det 2-3 hytter, kanskje. Ja, det var ikke enkelt å se, men... Nei, det var ikke så godt å se, men det ligger i området da, da har ikke jeg vært heldig. Jeg ser det. Og så har vi Bjørnje Kjeldhytta, hun ligger bak her, så er Bjørken da. Hun ligger for at det står nede i Hagedalen og nede i Fosdalen. Ja. Og Skåla ser vi inn godt herfra. Der er noe litt snø vende oppi. Der er litt snø oppi... Det er snart bare til Raksfellet, men det er litt snø oppi der. Men kommer til å tøye fort hvis det blir noe bra temperatur, og det har noe tøye godt.